Hei, hei, hei. Hola. Hei, takk for sist. Velkommen. Velkommen til Wildcard FC. Wildcard FC. Wildcard FC. Det en podcast om fotball. Fantasy. Hei, og hjertelig velkommen til Wildcard FC, Norges beste fantasy-fotballpodcast. Jeg heter Martin Sleipnes, og jeg sitter her som vanlig med Jon Roar Solseth. Hallo. Kristian Wessel har permisjon, men fra vei opp har vi den ene halvdelen av Heia Fotball. Mm-hmm. Heldelen av radioprogrammet TT. Mm-hmm. TT, yes! TT Lead Boom. Hallo, hallo. TT Lead Boom. Boom. Ja, Teeth Le Boom er et kallenavn som blir brukt ofte spesielt på kringkasten. Ja. Ja. Er det det? Ja, det er det. Spør Ken Vasenius, kjent fra Wildcard FC. Ja, vår gjest i Wildcard FC. Ja, ikke sant? Spesielt derifra. Velkommen skal du være. Tusen hjertelig takk. Det har vært tøft å komme hit. Det har altså regnet katter og hunder. Og jeg har holdt på å blitt påkjørt på hit av en gammel mann. Så jeg slo meget hardt i bilen hennes. I panseret? Nei, i baksida. Altså, akkurat som å klasse på en annen. Men hva skjedde? Hvordan forklarer? Nei, han bare dura over overgangen mens jeg gikk. Fy søren. Ja, du er så modig som gjør det. Jeg har lyst til å gjøre det der så mange ganger. Bare spenge siden av bilen. Jeg bruker å vise fingeren. Se det før, din idiot. Jeg bruker å vise fingeren. Ja, jeg er en visefinger og slår, altså. Men hvis du slår i bilen, så du vet du at han får det med seg. Ja. Du skal ha sånn knokejern på. Så bare gått rundt med det. Eller bare være kjappe opp med nøkkejern. Men rett etter det, så ble dagen plutselig litt bedre. Ja. Så noe helt fantastisk. En hund med tre ben. Manglet liksom ene bak foten. Det er jo bare trist. For en helt. Nei, bare vent, ja. En helt. Okay. Ja, og så står han og leverer altså, dagens brownie. Og så kommer det en annen hund. Som blir litt sånn, den andre hunden var bare sånn, hva faen, det er jo en hund med tre ben, jeg må jo bjeffe, liksom. Og så roper bare eieren til den andre hunden, hysj, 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 det er bare en hund med tre ben. Sa han det? Hun sa det. Å, herre fred. Så det er dagen min. Kult. Det var morsomt. Mange vet jo det her allerede. Mhm. På tross av at du har en Boca Juniors drakt på deg nå, ja. du har et favorittlag. Jeg har, i Premier League så har jeg bare et favorittlag, og det er Spurs. Og planen var at, altså det er en av grunnene til at det er så bløtt i dag, er at jeg har gått rundt i Oslo og letet etter tredjedrakta til Spurs. Den er nye nå. Den er altså så fin, fordi den ligner på den her. Men den er da eksklusiv for supportershoppen. Så må reise ned dit. De vil ikke tjene penger. Ja, eller så kjøper den på nett da. Okay. Da endte jeg på med å kjøpe det nest beste. Og så har vi hadde en veldig fin gjest på Høya fotballlag som snakket om fotballderbys. Ja. Og han satt Boca Riverpert på førsteplass. Så den kjøpte du i dag? Ja. Gratulerer. Helt ny. Den er veldig fin. Ja, det er en sånn drakt jeg kunne vært på FIFA Ultimate Team, for den er så clean liksom. Så den gjør den til min. Ja. Det jeg lurer på, du ser det høy på Tottenham. Hvordan var det i fjor når alt drakna? Når bare, hvordan opplevde du det når Arsenal kom over dere? Jeg var egentlig litt, jeg ble jo lei meg selvfølgelig over at det rakna. Men så i den her kampen mot Chelsea da, ja. Det er liksom, det ble bare fullstendig galskap. Det ble liksom et rivaloppgjør. Jeg kan ikke huske hverken en Arsenal-spørskamp eller Chelsea-spørskamp som har vært i nærheten. Mm. Og da må jeg innrømme at jeg ble litt stolt, altså. Selv om det var mye gris, så var det sånn. Så det redda egentlig hele følelsen av greit. Ja, okay, Arsenal gikk forbi og alt sånt her. Og den sesongen gikk over all forventning. Lite skada. Fortsatt et ungt lag som liksom virker. Og vær liksom enige om at det her kan vi få til i løpet av tid, da. Det er liksom ingen som stresser med å dra noen plass. Det virker som det er så utrolig god stemning i troppen. Ja, det tror jeg på. Så jeg må innrømme, selv om det sikkert høres litt flosset ut, så var jeg egentlig fornøyd, da, når sesongen var over. Ja, det er bra, da. Det var en bra sesong. Det var en bra sesong, ja. Men jeg har det helt på samme vis med Costa. Mm-hmm. Han er jo så grisatt. Men også er det sånn at jeg følger en sånn Chelsea-blogg. Ja. Så etter hver kamp han har grisatt, så klipper de ut alt han har gjort som er grisatt. Så legger de på sånn heltemusikk. Og så liksom så tar du av deg buksa, sitter i bokseren, og så koser deg. Og så, nei, det gjør jeg ikke. Men så skriver de liksom, Chelsea Beast. Bare noen beastmål. Det er litt dyrt, det er det som ser. Jeg bare elsker det. Jeg elsker at det er rasshøl.
At de er, han er rassere for Chelsea. Men man må ha Sondre på laget det. Sitt. Og det er sånn, om det er liksom Materazzi, eller sånn som når Mike Jensen nå bare stod dura ut på Brandstadion, så var jeg bare sånn, yes! Altså en dansk fyr som har skjønt hvor viktig den kampen her er, og bare står og kjefter på bergenserne for at de liksom legger seg bakpå. Det er det jeg vil ha. Ja. Ja, sånn karakter er Arsenal det trenger egentlig. Arsenal har ikke hatt noen på lenge. Nei, de, ikke sier Vieira og Keown. Nei, de snakker jo mest med beina. Altså, Coquelin er jo altså, grusom fotballspiller å møte sikkert, men han virker jo ikke noe kjip. Det er jo ingen som er, liksom, synes han er irriterende, annet enn at han prøver å brekke anklene dine. Liksom. Overhovedet ikke. Nei. Skulle gjerne ha en... Ja, jeg ville ikke ha Costa, men skulle gjerne ha en lignende... Jo, du ville ha Costa. Arsenal, nei, jeg vil absolutt ikke ha hatt Costa. Liksom. Tror meg, når man får Costa... Så vil man ha Costa. Ja, det er bare altså, sånn det blir. Hvis han er på laget, så, sånn må jeg akseptere det. Det er bare sånn det blir. Jeg vil ikke ha Costa. Nei. Hadde vi kjøpt Costa nå, så hadde blitt skuffet. Nei. Jo. Heller noen som er fæl på banen, eller noen som er utro med damen sin. Giroud. Høy! Ja. Jeg bryr meg ikke. Nei, vi. Hans Williamson spør, Monir. Ja. Ville det vært like tilfredsstillende å signere Monir som... Å ha Jostein Flo med på Heia fotballpodcast. Det er hans spørsmål. Han refererer jo til en veldig bra podcastepisode. Kanskje den beste. Åpenbart den beste. Ja, altså, Monir hadde vært en spennende signering, men det ligger veldig mye kjipe ting bak det. Hvem er Monir? Hvor spiller han? Hvem? Han er en gal ving som har gått Barcelona-skolen. Altså, det er han, ja. Ja, og så kan du på en måte... Hvis du ganger Delfeo med et par hakk, og så er han liksom under Messi selvfølgelig, men han er den typen der da. Ja. Men det er Barcelona selv litt de beste unge spillerne sine uten buyback-klås. Så det hadde vært gøy, men han er nok ikke den beste signeringen Tottenham kunne ha gjort. Jeg mener jo fortsatt at det beste Tottenham kunne ha kjøpt er Perisic. Ja, hadde passet helt enig. Perfekt. Helt enig. Han er et nydelig. Men Wilfred Saha, ja. Ble jo linket til Tottenham i dag. Hva er det? Kan det bli? Nei, det er da... Altså, man selger litt Townsend for å kjøpe Wilfred Saha. Altså, det er helt utrolig med Crystal Palace som har samlet opp med masse vinger som ikke, som på ingen som helst måte, noen gang har lagt inn et godt innlegg, og så kjøper han Benteke. Altså, hva er det? Nei, de har jo en plan. Nei, takk til Wilfred Saha. Carl Fredrik Løken spør, er Batistute der, jeg forstår ikke det. Åja, nei, det er jo nok en god fotballreferanse. Vi har en glory hole, der vi hyller spillere på slutten. Og Batistuta var den første som kom inn i denne glory hole. Ikke bokstavlig talt. Hei! Og ja, så vi spør alltid om han er der, og det. Ja, jeg har jo selv løftet Sola inn dit. Ja. Så... Det er veldig fornøyd med. Vi skal snart over til runden som kommer. Det jeg vil bare prate litt om først er bruk av wildcard. Nå er det jo gått et par runder, og det kjetter jo i fingrene. Ok, det eller? Ja. Jeg har aktivert det. Har du det? Ja, det har jeg gjort. I går. Trykte på aktiver. Sier du magen? Men det jeg lurer på, hva synes dere er liksom... Hva må telle nå for at man skal aktivere det? Det er jo bare det at du ser at du har et lag fullt av spillere som ikke presterer. Hvis du har fem spillere du vil ha på, ja, må du bare ta wildcardet med en gang nå. Men vi kommer tilbake til han senere, men for eksempel Vardy. Hvis man har Vardy og ikke Ibrahimovic. Ja, faen av. Ja, det er tungt, men så er det sånn, igjen, det var det grann her nå, det er ekstreme tilfelligheter at han ikke har stått med tre eller fire mål. Mm. Altså, Han burde tatt straffen, og han burde ha skårt den i første kampen. Ja, han var nære sist nå. Altså, men jeg synes det er galskap å gjøre det før landslagspausen. Altså, jeg er gal. Ja, men altså, det, jeg er som Wenger der. Altså, det landslag equals injuries. Ja. Sånn er det bare. Så jeg tør ikke å gjøre noe som helst. Men nei. Hvor mange skader kan det komme i en landslagspause? Altså, dere kan jo si 11, men sånn realistisk. Hvis man har plukket 15 spillere. Du blir jo nettopp å velge et helt lag med... skadet spillere, men jeg er enig med det, men jeg synes det kommer an på hvor ille er laget dette egentlig. Ja. Er det sånn at du må kanskje ta en minus 8, så jeg vel ikke aktiverer det, men hvis du må ta minus 12 og 16 og sånn,
Da er det verdt å ta en sjanse for en landslagspause, synes jeg. Ja, for jeg er på en minus 8 nå selv. Men det ligger hardt. Det er meget hardt, altså. Mm. Det er mye poeng å bare se opp så tidlig. Det er mest sannsynlig 8 poeng du aldri blir å se igjen. Ja, og det er derfor jeg også... jeg har mer lyst til å bare sitte rolig. Bruk ett bytte før landslagspausen nå, og så wildcard deg som en gærning etterpå. Mm. Ja. Men, jeg kommer jo unna med minus 4, så derfor setter jeg rolig i båten. Men de byttene dere gjør nå for minus 8, det å bytte dere ville gjort i landslagspausen med wildcard gratis. Det er jo ikke sikkert. Men det problemet her er at det har gått to runder, vi har gledet oss litt for lenge, og så blir man gæren. Så bare setter man i gang, liksom. Altså, jeg føler jo at jeg har et greit lag, men nå har jeg ikke alt, liksom... Godfølelsen er ikke der, godfoten er ikke der. Nei, også valg, sånn bank på banen og sånne småting som har gått feil. Det er noe som det går i starten da. Ja, det er det. Det er lett å bli lurt også av den tanken av at hvis jeg er wildcardet nå, så blir det veldig et lag der 11-11 spillere blir å få poeng. Ja. Og det blir ikke å skje uansett. Det blir aldri å skje noen gang. Det blir aldri å skje noen gang. Så du må se litt realistisk på laget ditt. Ok, hvem du tror virkelig blir å få poeng her? Ja. Er det 6-7 av 11? Mm. Ok, fint. Mhm. Tror du virkelig, hvis du wildcarder, at 6-7 av spillere, eller blir du få mer, så mye mer poeng? Er det verdt det, liksom? Det er det man må tenke. Mm. Det er faktisk det man må. For min del så er det verdt det. Ja. Det er jeg helt sikker på. Alle mine 11 blir å få poeng. Spent på å se om du har Stones på... Nei, han er ikke der. Han står... Ja, bare kort om Stones før vi går videre. Mm. Grunnen til at jeg tok på Stones i starten, er for at jeg budsjetterte med 2 clean sheets i de 2 første kampene. Mm. Og så fikk han ikke det, og da jeg tok han inn i starten, så forventet jeg også at han ikke skulle få clean sheet mot West Ham, og ikke mot United borte. Mm. Så nå ble jeg liksom... Mm. Men han var en billig forsvarsspiller på et stort lag, på en måte. En helt grei risk å ta. Ja, og så er han så lett å få på uansett, så det er ikke noe farlig å ikke ha. Ingen farlig for meg å ta han ut nå. Nei. Ok, men vi skal jumpe videre til runden som kommer. Yes. Wait. Ingen fredagskamp denne uka her. Yes! Jeg er ikke glad i det. Mer om det på radioen lørdag klokka 12 på P3. Ja, dere var så vidt innom det på forrige... Det kommer mer, altså. Ja, dere får fint plugga. Dere får høre på dere som er interessert i det. Men jeg er litt enig. Uansett, vi er tilbake til vanlig klassisk lørdagsrunde. Og tilkampen er Tottenham mot Liverpool. Tottenham er favoritt på oddsen. Men jeg synes det er to lag som er vanskelig å hente fornuftige ting ut av. Ja, enn så lenge. Fantasy-messig, ja. Akkurat nå så er det vanskelig, og de to siste kampene ble vel, det var vel 1-1 sist, og så 0-0 før det, og Liverpool spilt, altså, den verste kampen har skjedd det her året. Mot Burnley. Ja. Og skal selvfølgelig slå tilbake mot... mot et bedre lag, det gjør de jo alltid, men altså, nei, det er helt umulig å plukke noen derifra. De hadde 81% position mot Burnley. Ja. Hvordan kan du ha ballen så mye og være det klart det dårligste laget? Det lurer jeg på. De gjør jo ikke noe med ballen. De holder jo bare den. Og... En spiller som ikke spilte mot Burnley, men som var involvert i 4 av 5 mål i Leo Cupen, Mané. Er du redd for han? Ja. Han er, men han... Altså, han er maskin. Altså, han er helt... Ja, han er en perfekt kloppspiller. Ja, han er jo det. Mye mer enn det Coutinho og Firmino. Ja. Han har fysikken som skal til for å holde det her presset samtidig som han er målfarlig. Så, altså, bare det målet han skårer mot Arsenal, det er ingen andre som ikke har dotte i det avslutningsøyeblikket der, liksom. Ja, helt fantastisk. Ja, jeg tror Liverpool fort kan ta Spurs, altså. De er jo gode mot de gode lagene. Mm. Ja. Men Spurs er gode defensivt, men... Det er en vanskelig kamp å forutse. Hvis det skulle ha vært spillere fra fantasy der, så er det Mané eller Lallana. Og... Kanskje... Lallana, Mr. No End Product. Ja, vi får se. Vi får se. Eller... Lamela. Lamela, han er her på laget, og han kommer sikkert til å være der hele sesongen hvis han ikke blir skadet. Han ser så frisk og fin ut i år. Og så er det jo, spørsmålet er jo bare, vil du være den som tør å ta på Kane nå, eller når han begynner? Altså, for vi vet ut, er det nå, eller er det om 7 runder? Det var mitt spørsmål. Altså, Kane har ikke skårt i august
i Premier League. Nei. Det er liksom Kane ser ut til å være en slow starter. Ja. Så det er bare å vente med han. Det er ikke vits å ha han på. Nei. I hvert fall ikke nå. Bare, man kan ikke være så tålmodig med de dyre spillerne, føler jeg. Nei, han har blitt veldig dyr. Ja, ja. Så man liksom, de dyre spillerne må være litt utålmodig med å bare få, inn, få de bort. Få dem bort og bytte dem ut med de andre dyre spillerne som... Ok, har vi noe kjapp prediction, scorecast? Hva tror du stillingen blir? Jeg tror det blir 3-2 til Liverpool. 3-2, oi. 2-2. Til 1-0 til Tottenham. Ja, jeg tror Tottenham er bedre lag. Tottenham er god, favoritter, men Liverpool er så god mot gode lag. Ja, det vi får se på lørdag. Klokka 4 spilles det 6 kamper. Og vi starter med Chelsea mot Burnley. Mm. Andre Gray. Åh, the Greyster. Åh, for en noob. Og for hvor noob av klubben også. Men det er bare for de som ikke har fått det med seg da. Andre Gray skrev i 2011 en rekke homofobe tweets. Ja, det er vel en underdrivelse. han skulle brenne dem. Han lurte på hvorfor man ikke brant dem. Rett og slett. Brenn homofile var det. Ja. Det er helt drøyt. Men er det ikke litt sånn teit at han kan få suspensjon for det nå? Det er jo så, han var i to klubber siden. Jeg synes det er helt greit at de er så streng på det. Det er liksom... Og, det skal ikke være null toleranse. Jeg er enig. Det er null toleranse på det. Jeg er enig. Ja, men det er bare... Altså, det er litt sånn... Han har jo åpenbart ikke lært hvis han ikke har gått ut og sagt selv... nå begynner jeg å bli kjent, ja. Jeg beklager veldig. Jeg hadde en dårlig periode der jeg hadde lyst til å brenne en type del av menneskeheten. Jeg håper dere tilgir meg. Nå skal jeg videre. Det burde han ha gjort. Ja. Tror dere det var eksen hans? At han er homofil og at han hadde gått gjennom et bad breakup? Hva er det her for slags sikk konspirasjonsteori? Jeg bare spør. Det er hvor i lærhet av å tenke. Det var det slo meg nå. Kanskje han bare har vært gjennom et sykt stygt brudd og er sykt forbannet. Ok, ja, det kan hende de fleste homofober har det. Jeg vet ikke. Men kanskje han blir sånn, I'm not gay, hater homo. Kanskje det hadde jo vært for en fascinerende historie når det viser seg at han er homofil. La oss håpe for at Gray film, er homofil. Ja, det er kjempebra. Men han kommer ut og får suspensjon. Ja, han mest sannsynlig. Han er jo blitt charged av FA. Mm. Det er bare å bytte han ut, er det ikke? Nei, ikke før denne runden. Man burde jo ikke spille mot Chelsea. Og kampprogrammet til Burnley er jo Chelsea, United, Leicester, Arsenal. Er det sånn at de ikke blir å starte han på grunn av at det er så mye rot rundt han? Nei, men han får vel en suspensjon på fredag eller noe sånt da? Nei, fordi han kan ikke bli suspendert før etter denne runden. Nei. Fordi han har rett til å klage i slutten av måneden. Så ingenting blir å skje før denne runden. Så hvis du har moralkompasset ditt på plass da, så tar du den av? Ja. Ja, ikke sant? Så kan jo hende manageren tenke, fuck ja, han der. Det er kjempeartig at vi som fantasy manager må ta han av for at vi skal ha moralen i mål. Nei, altså, jeg skal ha poengene han får, altså. Homofob eller ikke? Jeg vil ikke ta noen hits for å få ut en homofob. Jeg liker Kalle. Ja. Ok, Chelsea da, de har sluppet inn mål i hver kamp de har spilt. Ja. Collins tar en pirouette. Altså, hva skjer med det målet? Det er freak accident, liksom. Capoe dundrer han inn. Nok en freak accident. Sinnssykt. Men nå holder de vel nullen. Hæ? Ikke hvis Gray spiller. Nei. Ja, men gjør jo det. Altså, vi har jo den her samarbeidet med NordicBet på vår fantasy-konkurranse. Jeg sjekker oddsen der. Chelsea er det laget som har størst sannsynlighet for å holde nullen i helga. Oi, ok. Interessant. Så jeg må forholde meg til at både mitt hjerte sier det, og de som tjener penger, altså odds-ekspertene. Ja, altså mest sannsynlig holder de jo nullen der. Jeg skulle tro det. Ja, altså er det noe med det Chelsea-laget, måten de har vunnet på nå, de to første kampene, sånn, ja, de har kanskje ikke skjedd veldig, veldig god ut, men Conte er liksom i ferd med å klare å skru, liksom, laget liksom ekstra stramt til. Mm. Og Burnley må jo få litt smekk her nå, altså. Ja, de kan ikke drive, det må skje. Skal ikke undervurdere at de er i form, altså. De er i dytten. De er i dytten, så alt kan skje, men man skulle jo tro at hvis den kampen spilles 100 ganger, så holder de clean sheet i majoriteten av den. Ja. Ja, 100 av 100. 100 av 100, det begynner jeg. Det begynner jeg. 60 av 100, kanskje. Jeg synes uansett at Ivanovic ser veldig spennende ut. Han er god. Han er god i fotball. Ser veldig spennende ut. En Costa, da. Er han fantasy material? Det som er så synd med han Costa er at han leverer jo noe, men han får jo alltid de gule kortene. Så møster man bonuspoeng, og så blir han forbannet, og så... Ja.
Blir man en Kosta selv i stua mens man ser på kampen? Ja, så blir man bare veldig redd for at han skal få rødt. For altså, det er helt fantastico at han ikke har fått rødt enda. Ja, ja. Det syke greier. Så, men det, det jo, altså, Batshuayi, Batshuayi er jo mye mer spennende. Altså, det han som skaper ting fremover der. Han har skårt eller vært involvert i assist i alle kampene han har spilt. Riktig. På Chills. Ja. Han underværte veldig før sesongen. Jeg tror ikke han blir å starte. Nei. Det er det. Hvis han begynner å starte noen gang, så står han på med Nei, men det er jo, altså den våte, våte drømmen til Conte, det er jo å spille med to spisser, så du skal nok ikke se bort ifra at, at det vil skje snart, men han må bare finne litt ut hvordan han skal gjøre det bak her først. Og hvilken kamp enn hjemme mot Burnley er ikke bedre? Jo, men det er litt skummelt å ta sjansen på det. Altså, det blir en ren sjanse. Ja, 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 ja. Jeg tør ikke det, altså. Ja, skal du gjøre det? Nei, det tror jeg ikke du bør gjøre. Du tar ikke minus 12. Nei, du hitter ikke på Batshuayi, eller hvordan du uttaler det. Vi kommer tilbake til det. Ok, du må har han gjort allerede? Ja, ok, vi kommer tilbake til det. Jeg stoler på ordene. Palace mot Bournemouth. Eller Crypai, som Erik Solbakken sier. Jeg synes det kjempeartig. Crypai. De har signert Benteke. 7,4 koster han på fantasy. Fredrik i Dregebø spør, er det et legit valg? Ikke denne runden. Oi! Bombastisk. Det er ikke sikkert han startet en gang. Jo, han startet. Det er ikke sikkert din runde. Jeg tror nok han startet. Ja. Altså, det laget der, jeg kan ikke huske sist den scoret. Det husker sikkert ikke, ikke noen av dem heller. De har ikke scoret i Premier League i år. Nei. Men det var jo som vi var inne på i starten her. De har 32 vinger, men det er ingen annen som kan jo legge inn. Så... Og hva var problemet hans i Liverpool? Og hva var fordelen hans i Villa? Det var jo innlegg. Så jeg har ikke noe tro på du det prosjektet. Du skulle jo tro at når han får han, så blir beskjeden til vingene, legg inn. Treff. Treff på innleggen. Prøv å si det til Tansen. ja, men altså, de må klare å få det på stell. Altså, har de ikke hatt en så god spiss der i feltet? Før, Arne Mell. Nei, men altså... Bortsett fra Shamak, som var en ræser i Lund. Men altså, både Shamak og... styggeste sveisen. Ja, han har faktisk den styggeste sveisen i Premier League historie, tror jeg. Men både Shamak og Wickham er jo store, kraftige folk, liksom. Men jo. Det er jo ikke målskårer, da. Og man blir jo mer og mer usikker på hvor mye målskårer Benteke og... Ja, men da venter vi og ser det an. Det tror jeg er lurt, altså. Jeg vil si at det er bra at de må klare å kjøpe han. Ja, det er bra. Jeg synes det er rart at det er ingen andre klubber som har hevet på det. Han kan få en ny vår. Eller høst, jeg vet ikke. Lasse Storm og spør, burde man ha straffesparkskyttere i kampen med din døm? En artig tanke. Referanse til Sterling Shawcross-straffen som kom sist. McDean dømte denne kampen. Hadde det vært gjennomførbart, så ja, men du kan ikke sette og ta... Hvert bytte du tar er bare... Ja, man har jo et bytte i uka. Ja, men det blir... Du kan jo ikke gjøre det. Det er jo interessant, men han... Tre sparer er skadet, men han må ta en straffespark-taker. Nei, men nå er det sånn... McDean er jo... elsker jo oppmerksomhet. Nå har han gjort det, på en måte. Nå har han skapt blesten. Altså, nå skal han... Nå er en annen han kommer til å dømme gult kort på feil innkast eller noe sånt, liksom. Altså, det... Ja, men det gjør han jo før. Så jeg er nok ikke sikker på at han gir like billig straffer av denne gangen. Altså, det er få folk jeg hater, men jeg hater Mike Dean. Jeg hater Mark Zuckerberg. Men han hadde en fin, jeg husker ikke hvem United møtte, men når han hadde den der, det var en eller annen som spilte feilpassning, og han bare, han ble sur på en spiller som spiller. Ja, for han ga fordel. Ja. Og så ble feilpassningen slått, og så var han fornøyd med seg selv. Akkurat det skal man. Altså, jeg er sånn smøgg i trynet, sånn her. Gjør sånn her. Prater du til meg? Sånn her. Han er begård, bare er klassekøntet på banen der. Nå lagde du... det så ut som at du var der selv. Men selv? Som ble sur på oss nå. Burn! Ja. Ok, Everton Stoke, neste kamp. Lukaku er fresk. Bolasi er kjøpt inn. Lukaku startes mest sannsynlig heller ikke, da. Ok. Ifølge Dinery. Ifølge Dinery. Ja, så han sa Koeman er usikker, han er 50-50, og han er liksom... Ja, han er ikke physically fit, men han har veldig trua på han da. Han startet jo i midtuka da. Ja, men det er bare det han har sagt på pressekonferansen. Ok. Så, men ja, mest sannsynlig, jeg tror han starter, men jeg synes også det er en risk å ta. Ja, men nå... Det er så mye andre spisser. Ja, det er så mye andre spisser. Hvorfor skulle du pace på Lukaku? Det var den andre av de her to jeg nevnte som jeg synes var den mest interessante. Bolasi. Ja, han er interessant. Men ja, jeg vet ikke om jeg er helt overbevist over Everton-angrepet. Helt ennå. Må se han integreres i det laget der først. Ja. Gidde liksom ikke, hvorfor...
Hvorfor? Hvem vi skal bytte han på? For? Nei, jeg spør ikke. Sånn generelt, han er jo en strålende differensial, selvfølgelig. Han er jo det. Han ja. Er kostet 6. Han er priset som en Crystal Palace-spiller. Ja. Det er veldig bra pris. Men, nei. Everton har ikke vært et fyrverkeri hittil. Nei, men når han kom inn på mot West Bromwich, så var han kjempegod. Han så var kjempegod. Han skapte to store sjanser. Han burde ha to assist. Men det er så mange andre sånne spillere, så jeg bare venter. Han må levere en kamp og se kjempegod ut, da... Men prisen er fristende. Ja, prisen er, den er jo det. Den er jo det. Du kan jo potensielt ha Bolasie og Redmond for 6, og så kan du ha 3 dritdyre midtbanen. Er... Når du sier det her nå, så begynner wildcard-fingeren. Ja, det, jeg tenker hvis Lamela, for eksempel ikke leverer, og Bolasie leverer, da er det bytte skjer med en gang. Ja, men ja. Hvis du har, bare hold på, Lamela, har Lamela, Redmond og Bolasie. Altså, og Hazard. Da er resten av laget ditt bare... Da bare du kan jo ha Hazard, og så Kevin De Bruyne, og Redmond, og... Bolasie. Bolasie. Mm-hmm. Snakkes. En annen ting som taler i Bolasie sin favor, og for så vidt Everton, er jo at de har et fantastisk fint kampprogram. Yep. Mm. På denne lille nye greia på Fantasy. Jeg liker det. Du kan se, grønn betyr lett, og rød betyr vanskelig. Mm. Bare grønt. Mm. Men altså, det er fort gjort å bli lurt av det der, altså. Ja, man må kanskje sjekke laget og, ja, må, og form og... Det som er mye viktigere er om laget er i form. Ja, de vant noe borte sist og regjerte i midtuka. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg ser ikke at Everton er dårlig, men bare fordi de har bare grønne fixtures, så betyr det ikke at de blir å vinne. Selvfølgelig må man jo... Hvis man er fargeblind... Faen, det er bare rødt der. Nei, nå er rødt og grønt, det er jo fargeblindfargen. Ja. Ja, nå dreit de meg ut. Okay. Nei, altså fargen er jo de klarer jo ikke å skille mellom grønn og brun og blå, men rødt og grønt er jo farget de ser. Det er det? Nei, men det kan være rød og grønn fargeblind og ikke se forskjell på rød og grønn. Eksisterer det? Det er flere, flere måter å være fargeblind. Ja, det finnes mange fargeblind. Jeg vil gjerne vite hvor mange prosent mennesker som har ikke ser forskjell på rød og grønn. Noen må finne ut det og sende det på Facebooken til Wildcard FC. Kjapt Google-søk finner jeg sikkert ut. Trykk på like samtidig. Leicester mot Swansea. Vi forventet jo, pratet litt om det sist. Mm. Vi forventet jo at det skulle bli målkalas mellom Leicester og Arsenal. Så ble det 0-0. Det ble det ikke. Men har du Vardy? Jeg har Vardy. Ja. Og du har Jeg tok Vardy av før kampen. Ja, på hit for Zlatan. Ja. Ja. Det gjorde jeg også, og så gjorde jeg det om til et wildcard sånn at jeg mistet hitet, men altså, Vardy, det er herske utru... Altså, fortell. Nei, fortell om Vardy. Nei, men det som bekymrer meg litt er det siste sjansen han hadde mot Arsenal. Måten han bommet på der, sammen med et par av bommene mot Hull, det er overtenning. Fullstendig overtenning. Mm. Ja. Mm. Og da er jeg litt redd for at han skal være overtent nå en god stund, og så skal han bli skuffet en god stund, og så kanskje han begynner å score. Vet du hva? Det er en fin analyse. Mm. Det tror jeg ikke stemmer. Ja, fordi nå har han alltid forventninger, bare, han skal bare pace på, ja, det, bare mose han inn, og så bare blåser han den over. Ja, når du slår deg selv så hardt i fjeset med en knyttneve, for at du bommer på valen. Ja, med gips. Hva er greia med gipsen? Ja, det er overtro nå. Nå er det ferdig, den greia. Det er bare, han har den bare på for overtro. Men jeg tror ikke han har hatt et skudd på målet nå. Han hadde ikke det mot Arsenal. Han har bare blæstet balla over og utenfor. Ja. Er det her nok en fyr som er for dyrt å sette og ruge på? Ja, fordi det som var ikke greia hans i fjor var jo det at han var så klinisk. Ja. Mm. Han fikk jo den ene sjansen, og så satt han den. Ja. Og så nå bare setter han ikke. Han har ikke truffet målet enda. Men han var jo klinisk i Churchill. Altså, da var han... Altså, det er derfor jeg tok han på. Ja. Det er eneste grunn for at jeg tok han på. Ja. Da tenkte jeg, ok, da fortsetter han. Og så bare, nei. Snappe opp et tilbakespill. Mm. Bang. Ja. Boom. Boom. Altså, men jeg bare tok han av, for jeg gidder ikke å sette og bli frustrert over Vardy, mens Zlatan sitter og høster poeng. Altså, det er totalt uaktuelt. Ja. Har du han enda på laget ditt? Har du Vardy enda på laget ditt? Jeg har Vardy enda på laget mitt, men altså, det er mye som skal skje i kveld. Det er ikke bare CL-trekning og rosmål på vi mot Europa, så det... Det klør i wildcard-fingeren din. Ja, kanskje jeg kan begynne å... Ok, men det er bare... Altså, jeg synes at det er bare å bytte han ut. Det synes jeg også. Ja, altså... Ja vel, hvis han skårer mot Swansea, han har virkelig ikke sett så god ut, avslutningsmessig. Problemet er jo at Swansea-forsvaret ser ut som
ingenting, egentlig. Det største, altså, jeg synes egentlig ikke, det største problemet ikke at han ikke leverer, men det det at Zlatan Aguero leverer, som faen. Ja. Og man ikke det med på, man ikke med på den bølgen. For jeg tenker, hadde jeg hatt mulighet til å være tålmodig med han, så hadde han gitt han sjansen. Jeg har ikke det. Nei, hvis, hvis det, de få som sett med Aguero og Ibrahimovic og Vardy, den kan sette rolig, tror jeg. Det vel ingen som gjør det. Det sikkert noen. Det garantert, noen. Det noen. 3,7 millioner lag. Ja, det garantert. Det må jo være noen. Men, fordi, når Zlatan og Aguero høster så mye penger, må ha dem. Må ja. Ha dem. Mm. Ok, vi skal kjapt prate om Southampton Sunderland. Er det noe, hva er det å prate om her? Redmond åpenbart, men de har, Southampton har kjøpt ny spiss i dag. Det blir jo gå rett inn på laget, men på sikt... Mm. Kan vi anta det. Mm. Da tar han vel Redmond sin plass. Ja, skulle tro, kanskje. Skulle tro det. Er det noe? Men så 15 har bare ikke sett bra ut. Nei. Nei, det lugger. Det lugger veldig. Ja. Men det er jo en ny manager. Det er å møste man ned. Altså, det er jo egentlig å forvente, ikke det? Ja, men altså, de har jo taklet det veldig fint før som klubb, da. Nesten uansett manager. Men det bare skjer. Det er sånn blodfattig. Ja, det gjør det. Mm. Veldig tafatt. Longs, me. Me. Shiny. Shiny ja, altså, Redmond får sjansen videre. For min del, men ellers er det, altså, Tadic har ikke... Hadde trodd Tadic skulle gjøre det mye bedre. Han skulle ta mer ansvar etter Mané, men det har han ikke gjort. Nei, Tadic er jo litt sånn Arnautovic-humør. Altså, når han er blek, så er han, altså, det blek, da er han gjennomsiktig, liksom. Man altså, må bare treffe ubrukelig. Punktene der han er god. Ja. Ja. Hmm. Det, nei, jeg er usikker på om det er. De spillere er bare å holde seg unge. Ja, vi går videre til Watford. Vi går videre til Watford-Arsenal. Watford var god mot 15, leste. Så ikke den kampen tilbake på TV. Jeg så de spilte mot Chelsea, og da tapte de ufortjent. Chelsea var... Chelsea med en ufortjent seier. Hva er annet enn nytt? Med italiensk trener. Tuller bare. Det går bra, altså. Men ja, det, altså Watford, bare, de spilte 3-5-2 mot Chelsea, og Chelsea klarte å deal med det. Hva er det her et bananskall for Arsenal? Ja, en hver kamp er et bananskall for Arsenal. Det er jo det. Uansett motstander. Rolig. Men absolutt. Men jeg vil jo tro at de skal klare, at Arsenal skal klare å rette det opp det her nå, fordi Koscielny, Özil og Giroud blir å starte. Watford var ganske bra, altså. Ja, Watford er kjempebra. Ja, men bra, og så det, har de jo Kapau i superform. Altså to halvvolleya, eller hva det er han har dundret inn her nå. Det er sikkert mer enn han har skåret noen gang i karriere. For noen mål også. Han skårte ingen mål på 53 kamper, og så han skårte to på de to siste. Han bare satt og trollet Spurs, og... Bare ikke gidder å gjøre noe. Ja, det er helt... Jeg vet ikke om han startet da. Han kostet kvestene jo litt. Ja. Det er mye noe å ville starte han hvis det er mulig. Ja. Men ja, man vet ikke. Men jeg vil tro Arsenal vinner, men... kan fort slippe inn en mål. Ja, men hva slags... Sånn er det valgakers... Hva slags offensive krefter på Arsenal er det man... Skal man bare bytte noen inn, eller vente? Nei, eller? Man skal ikke bytte noen inn. Nei. Det er jo overhovedet ikke aktuelt. Hold øynene. Nei, men Wenger burde bytte ut Walcott nå, altså nå... Hvorfor kan ikke han bare dra fra ligaen? Jeg blir forbannet av å se at den fotballspilleren der fortsatt får lov til å spille i Premier League, i hvert fall på en av de beste lagene. Altså, jeg mener det. Nå er det over. Nå er det ferdig med Walcott. Ja. Fuck second. Men ja. Bare litt, for jeg er også jævlig frustrert nå, tro meg. Jeg setter hver helg og skriker på. Hver natt. Men det som er aller trist, mest trist. Det som er aller trist, er at han Walcott var faktisk en av de beste spillerne for Arsenal mot Leicester. Han hadde to skudd på mål og et skudd utenfor. Sanchez hadde... Ja, men Sanchez spiller jo en spiss. Han er jo ikke noen spiss. Nei, men han burde noe prestere bedre enn et blokkert skudd og et skudd utenfor. Ja, det, som, det er enig. Ja, altså, men spiller mot altså, ligaleder. Han Walcott blir litt syndebukken for det her, fordi liksom, det var ingen på Arsenal som så bra ut, eller var bra. Men Arsenal får jo tilbake mye spillere som forsterker de. Og, da, og det skal sies at link-upen til han, Walcott og Giroud, Den er ganske bra. Så når Giroud kommer på topp der... Hva er det du setter og prøver å si nå, egentlig? Jeg sier det at potensiell... Altså, hvis man skal ta noen på for Arsenal, så er det kanskje Cazorla eller Walcott. Nei, ikke Cazorla, fordi Øssel kommer tilbake nå og spiller Tiron. Så glem det. Men Walcott, han er egentlig det eneste valget man har.
Men du mener det? Jeg mener det, fordi han er den eneste som er offensivt involvert. Jeg tror at jeg kanskje ikke blir ha Walcott på laget i år. Nei, ikke heller. Nei, men hvis du er gal i hodet og Arsenal-fan. Han spør hvem er de alternativene. Ja, det ble det jeg svarer på. Svart. Og jeg sier, det er bra svart. Ikke ta noen på. Men hvis det er noen, så er egentlig Walcott det eneste triste alternativet du har. Ja. Vent med Arsenal. Ja. Vent med Arsenal. Ja, vi gjør det. Ja, vi gjør det. Ok, liten jingle nå. Sein-kampen på lørdag er Hull mot United. De to beste lagene i ligaen. It's the truth. Yes. Jeg må innrømme en ting. Jeg har jo jeg heier på Chelsea, det vet dere. Jeg har hatet United for alltid. Altså, jeg er virkelig avskydd den klubben. Ja, det vet jeg. Men nå, etter Pogba og Zlatan, så gleder jeg meg til å se stars in your eyes. Det er en sånn lyst og glede over dem nå. Sånn, de ser motivert ut, liksom. Ja. Pogba, for en herlig personalitet han har. Han bare kommer inn og bare... Ja, altså, men den debuten han hadde var... Den var så tøysatt som alle skadet det. Ja, det var det. Altså, den var... faktisk så underholdende at det er litt sånn, hvis du ikke så kampen så er det verdt det å bare liksom Sjene. Gå inn på Zoom og se den igjen altså, eller se den altså, jeg mener, det var helt fantastisk og det gjelder ikke bare United fans, men alle ja. Men ja, og ikke bare liksom at han rødde opp og holde unna folk men han skap ting fremover ja, det her, han går så hardt i alle de hodduellene han var i han bare made ned motstander er det her en ny Yaya Touré? Ja, det kan som, fort være. Han ligner litt, ja. Som kan komme som en svær motor som bare plutselig kan dundre fram og skyte hvor som helst, være på corner. Vi har jo diskutert mye hvem er det som er alternativet på midtbanen til United, og han er soleklare førsteplassen for min del. Ja, etter den debuten der. Ja. Det er jo lett å bli revet med, selvfølgelig, men han, nå har jeg jo et lag i Italia, og Milan har skjedd en del serier, og når han er god, så er han sånn. Bare pluss to mål i løpet av en kamp, liksom. Så. Altså, det synes jeg er helt sykt å tenke på. Mm. At jeg skal få lov til å se det hver uke. Det er sinnssykt å tenke på. Men bare for å avrunde her ranten om at jeg brukte å hate United. Jeg hater ikke de så mye nå lenger. Men du har jo en annen mann du elsker som leder dem. Ja, det også. Så han hjelper seg litt. Jeg håper ikke de vinner, men jeg kjenner at jeg... Skjønner jeg godt. Så er det jo litt med, det er et lag som tar så mye plass, de har jo veldig mye TV-kamper, sånn, og så har vi liksom slettet med, altså, det, jeg husker vi satt i januar og bare, kan dere være så snill og slutt å vise United på TV, liksom? Ja. Mens nå så ser man, ja, ok, greit. Det er faktisk greit. Det er veldig gøy å se på. Og så er det jo lett å bli glad i Ibrahimovic, for eksempel. Ja. Altså, han er så kul og... Altså, det går ikke an å hate han. Han er så kul, og han er så god selvtillit. Ja. Jeg tipper at masse Liverpool-supporter også begynner å like det. Ja. Det er sånn post-match-intervju med han og Pogba. Det er sånn her... Gull. Gull. Kule folk. Jeg skulle ønske jeg var dem, liksom. Der jeg går der og bare, hvis du går i fotball, kjekk og høy, og ja. Rik og bare... Best. Og best, ja. Best i verden. Men fantasy. Er Pogba... Nei, altså, det, for min del, det er to spillere som er must have. Ja. Zlatan og Aguero. Mm-hmm. Det er de to spillere som er virkelig must have i spillet. Åpenbart de har skårt mest poeng, og så videre. Ja. Jeg tror at Pogba kan bli en sånn spiller. Ja, han kan absolutt bli en sånn spiller. Jeg tror at det er 8,5 millioner. Ja. Han må, hvis han begynner å levere, og det begynner å komme i bølger, på at han begynner å stige pris og sånn, så må han bare kaste seg på den bølgen med en gang. Ja, og ja, det er litt sånn i forhold til de andre midtbanespillene, som er oppe i 10-10,5. Så er det the budget. Budget. Mm. Budget friendly. Budget friendly. Ja. Reklame for bilutleieren. Nei. Gratulerer med den. Men, ja. Det er for tidlig å ta den på nå. Er det det? Mot Hull borte? Nei, det er ikke det. Det er en grei sjanse å ta, faktisk. Ja, nå har Hull fått kose seg. Hvor mange seriespillere er det i troppen nå? 13. To keeper. Ja, sant, og det er på en måte, det der varer ikke lenge, altså. Det her er ikke en ny Leicester eller noe sånt, så å møte United nå, det er fullstendig krasj, altså. Mm. Ja, altså, Pogba kommer på mitt lag.
Mm. Ja, hvis du wildcard, hadde jeg wildcard nå, så hadde han vært på laget, tror jeg. Men så, du må huske på, altså, både Pogba og Zlatan, så lenge de i godt humør da, så er det aller, aller artigste de vet, det ikke å møte gode lag, det å møte litt sånn passe lag, når de kjenner at han fyren her, han kan jeg bare dytte bort. Ja, trash de. Og det er så deilig med de spillere som du vet, i hvert fall leverer mot de dårlige lagene, ja. Eller antatt dårligere. Mm. Fy faen, altså. Ja, Vidar Engen spør, Diomande, 4,6, to mål i midtuka. Nydelig brassespark i første runde. Jeg har den jo. Du har den, ja. Jeg synes det er absolutt et fint valg. Fordi det er så trangt om pengene her. Og du må ha Ibrahimovic, og du må ha Aguero. Mm. Hvorfor ikke bare pace på en 4,5, eller han er vel kanskje 4,6. 4,6, ja. Spiller som faktisk har levert. Så kan du kjøpe Pogba på midten. Ja. Og Hazard. Ja. Men han, og han, altså, han spiller fast. Det er ikke noe stress. Altså, ja. jeg forstår ikke hvorfor du skal ha noen andre, egentlig. Altså, jeg mener. Spørsmålet er om for eksempel Gray og sånn er verdt 2 millioner mer. Ja, altså, det eneste innvendingen min, jeg er enig med dette, men eneste innvendingen min er at det er vanskelig å få den ut. Hvis du har en 6,5 millioner spiss, ja, så kan du sette inn på en annen 6,5 millioner spiss. Det er sant. Ja. Det er ingen annen som koster 4,5. Det er sant, men du har du jo dedikert egentlig, da har du jo egentlig bestemt deg for å investere mer penger i midtbanen og forsvarsleddet enn spissene, og så aksepterer du at, ok, jeg har de to spissene, og så har jeg bare noe vrøvel på siden her. Ja. Og han er jo en perfekt vrøvelspiller. Han er en nøkkelåpner, rett og slett. En nøkkelåpner? Ja, for å få penger inn i midtbanen. En nøkkelåpner, åpner man nøkla? Jeg vet ikke. Døråpner? Nei. Det er nok døråpner som er helt men i Ghana der halvparten av meg fra der er nøkkelåpner veldig viktig del. Da er han først nøkkel til nøkkelen. Riktig. Og så var det nøkkelen til nøkkelen til nøkkelen. Ja, det er farlig langt. Ok, før vi går videre til neste kamp, så lurer jeg på Solseth. Du sa jo at Ibrahimovic kommer til å være donken, sa du. Jeg sa jeg donka han, ja. Du donka han. Mm. Siste uke? Ja. Wow. Hvordan, hva gir meg noen refleksjoner? Refleksjonen var bare at jeg var fullt forberedt på at det skulle slå skjeis. Så jeg sa jo også, artig å være ballsy på donken. Artig. Donke Ibrahimovic, det blir jeg sikkert ikke gjøre flere ganger. Nei, det kan jeg ikke gjøre flere ganger. Men jeg kan faktisk se for meg å gjøre det flere ganger. Det. Ok. Søndagens, det er bare to kamper på søndag, litt rar dag. Men første kamp er West Bromwich mot Borough. Det er ikke så mye... Hva har de gjort med søndagene nå? Nei, altså, det samme skjedde jo sist da. Altså, hva er det som skjer med søndagen? Kjemperøtent. Skandale. Altså, jeg mener jo, søndag og mandag er de beste dagene å se fotball. Altså, lørdag er kjempegøy, men det er mye kamper, det er stress. Mm. Søndag og mandag så vil jeg se de beste dagene. Og så er det så mange gode kamper klokka 4 på lørdagen, som heller kunne vore på søndagen. Men bare vent til Champions League kommer i gang. Oh. Da må jo... Og Europa League og sånt. Nei, men den kampen der... Negredo da? Negredo er jo absolutt interessant. Han er faktisk god. Han er faktisk dritgod. Ja, og laget, jeg tippet dem godt over streken før sesongen, og det er jeg veldig glad for. Og det er et bra lag, det er et kjempefint lag. Liksom. Mm. Da var jeg litt sånn, jeg er ikke sikker på om Negredo kommer til å være en del av de gode spillene der, men han er jo det. Han er faktisk det. Han er det. Han er nydelig, og han er jo egentlig beste 6,5. Valget. Ja, 6,7 nå. 6,7 nå. Nå har det begynt, vet du. Nå har det faktisk begynt. Mm. Ja. Det var begynt. Hopp på det er for sent. Det er for sent å komme på. Ja, Gray, det er for sent. Suspendert kokken. Det er garantert at en sånn 0,1-greie kommer til å fucke opp den wildcardingen. Det var derfor jeg hittet på Ibrahimovic med en gang. For jeg så Vardy kom til å synke, og Feghouli kom til å synke. Og Ibra steg. Og Ibra steg, og Capoe steg. Så bare, ok, letteste hit jeg tar det endelig. Tar det før runden og starter. Åh, det er gøy. Siste kampen på søndag er City mot West Ham. En ganske god kamp. Det er en fin kamp. Det er en fin kamp. Nå retter de litt opp det her søndagsinntrykket. Ja, du hadde vel Aguero som kaptein siste runde? Nei. Hæ? Ok, nei, ok. Det er jo, spill the beans. Det er jo det her det har gått gærlig med meg de to første rundene, er at det er liksom med alt jeg gjør, så velger jeg å gå hardt ut. Og så tenkte jeg skal diffe keppene mine de første rundene. Ja vel, det er skummelt.
Så, altså nå kommer jeg til, altså nå, det er bare å slutte å høre på Heia fotball etter det her, men fordi det her er det dummeste jeg har sagt noen gang. Første runde jeg sa det var de, den er straight nok. Den er straight nok. Nå høll er straight nok. Ja, det er greit, det er greit. Sist runde, sa det Firmino. Å nei. Og så er det mot Burnley. Og så jeg skjønner valget også. Jeg skjønner også valget. Jo. For de moser over Arsenal, og så møter han. Og han var den som hadde flest avslutninger, og så videre, og så videre. Ja. Og så blenka han. Ja. Så, og da det her snakket jeg med min venn Ali på jobb om i dag. Altså, problemet nå er at jeg bommet på de to første, og da føles det ut som waste å hive seg på Aguero-greier. Nei, du må svelge stoltheten din. Ja, nei, men det er ikke stoltheten. Nei, ikke stoltheten, men bare det. Men hva vil skje da? Altså, hvordan skal jeg komme opp og frem igjen? Det er alle de andre spillerne som gjør at du kommer opp og frem. Okay. Du må huske på at alle blir å gjøre feil i løpet av sesongen. Mm. Så nå må du bare kaste deg inn på stødighetstoget. Ja. Og så vente til de andre tar noen differensialkapten. Toget som går sakte. Toget som går sakte og stødig opp gjennom bakken. Jeg må bruke det norske. Jeg legger merke at jeg må bruke det norske og det mest nordligste blodet i kroppen min nå, når jeg skal velge kapten. Ja, du må det. Men Aguero, hva skal man si? Nei, kapteinen. God i fotball. Sette C-bandet på han. Nolito kom inn på. Skårte to mål. Ja, altså, hvor mye skal man lese ut av det? Hvor mye skal man lese egentlig? Jeg satt og tenkte på, hvordan skal jeg tolke det her? Er han et valg nå? Eller er det bare tullemål han skårte? Nei. Men det er det som er problemet med City, og det vil jeg nok, eller det vil vi nok se med Guardiola sin stil, er at altså, alle de her midtbanespillere vil ha sin periode der det er dem som står foran mål. Fordi det er som, du kan liksom ikke være sikker på at er det der Nolito alltid er. Nei, plutselig så er det Kolarov som skal stå der, selv om han spiller midtstopper. Altså det er liksom, det er veldig vanskelig å si da. Så jeg kjenner at jeg lurer på om jeg skal bli litt bort fra det her City-midtbaneopplegget, og bare holde meg til Aguero, og så sjekke om, ja, nå har de kjøpt Bravo. Ja, Claudio Bravo, 8 millioner pund. Og med, også, så, som forsvaret har spilt, så må jo han dra frem noen redninger. Så da kanskje, for det skal ikke De Gea gjøre, åpenbart, han skal jo ikke redde den. Jeg tror han hadde to redninger så langt. Ja, det blir clean sheets. Courtois hadde to redninger også. Ja. Det blir clean sheets på De Gea. Etter hvert så blir det det. Ja. Ok, vi skal videre til Hot Top Picks. Tusen takk. Takk. god stemning. nå flirer vi fordi du tok den snus. Nei, jeg tok ut en snus. Nei, jeg tok ut en snus, så ble det helt stille, og så ventet du med startet. Ok, sjekk hvor lang tid det tar før jeg tar det inn igjen. Hot Top Picks. Vi startet direkte med Barkley, eller Bolasie. Tenk, nå skal vi også ta hensyn til pris. Barkley. Bolasie. Jeg sier også Bolasie. Jeg sier Barkley. Berkeley. Ja, men jeg er skadet av fjordesesongen, altså. Ja, jeg er også ennå, og Bolasie er litt mer sånn spennende. Ja, og billig. Ja, ikke minst. Men er det en ting vi vet om Berkeley, så er det at han er god når han er god. Han må ha noe. Der er du. Jeg tror du kastet noe på meg. Jeg tror du bare, fuck deg. Fuck om Berkeley. I pil. Drapte. Silencio. Ok. For de som ikke ser på, så gjorde akkurat Tete noen kastebevegelse som at han spiller dart. Nei, jeg skulle knipt sånn her. Ja, det så ut som du kastet noe. Og si at der var du god, men... Og så ble Solset veldig redd. Ja, jeg hadde en naturlig reaksjon. For sånn, jeg har ikke lyst til å få noe tryne. Det er godt instinktene dine i orden. Men ja, som sagt, Barkley... Ja, jeg vet noe. Ja, jeg sier Bolasie. Det er... Jeg liker flashing. Flashing Bolasie. Det er en fin sjanse å ta. Ok, Benteke eller Negredo? Negredo. Ja, Negredo, uten tvil. Ja, egentlig det samme. Belliar og bedre. Ja, Belliar og bedre. Men jeg skulle ønske jeg sa det her dilemmaet neste uke etter at Benteke har skåret sitt første mål for Palace. Jo, men, ja, men igjen så er Middlesbrough et bedre lag enn Crystal Palace. Tror du det? Ja, det er kanskje ikke kan langt, langt frem til jul. Ja, jeg tror de har en mye bedre manager. De har det. Å ja, det har de. Pardew kan gjøre egentlig Premier League. Nei, ja, faen er det nå på jobb. Det er faktisk på jobb. Siste dilemmas er Ivanovic eller Bellerin? Må vi ta i betraktning at Bellerin hadde clean sheet og tre bonus. Han er den type spiller, og så er han fette god. Ja, altså, jeg satt jo, Arsenal slipper sånne statistikk
etter hver kamp. Selvfølgelig gjør du liksom, det. Så kan du liksom trøkke på hvem som har skudd på mål, bla bla. Og ja. Brerin er der oppe og har skudd på mål. Han er der oppe, han er dyktig. Nå har jeg ikke sett den statistikken på Ibrahimovic. Jeg kan tenke meg han er også mye Ibrahimovic. Der oppe. Ibrahimovic? Nei, Ibrahimovic. Ivanovic, mener jeg. Ja. Men jeg tror jeg tar Brerin faktisk, fordi han vet jeg er der fremme. Ja, hva du sier? I, på en måte, i støtte til Arsenal-fans som har vært sur på internett nå for at Bellerin har akkurat samme rating på FIFA 17 som Moreno, så sier jeg jo Bellerin. Er det sant? Det er faktisk helt skandale. 77 på begge. What? Det er jo en fremdeling. Ja, men jeg skjønner det, jeg skjønner det. Hvorfor da? Fordi Moreno var den backen som lagde mest sjanser i fjor i Premier League. Ja, men ja, ok, det er greit nok, men Bellerin er jo åpenbart en mye bedre spiller enn Moreno. Altså, Bellerin var jo den beste høyrebacken i Premier League. Ja, han burde vært 80. Fordi han 80. Var god fremover og bakover, mens Moreno var bedre enn Bellerin fremover, dårligere enn han bakover. Var han bedre fremover? Han skapte noen mer sjanser. Men Bellerin skårte masse mål og hadde assists. Ja. Ja, ja. Han hadde flere assists. Jeg antar bare at de baserer tallene på et eller annet. Det er det eneste fornuftige jeg kan se. Jeg tror, jeg synes FIFA er idioti. Fett idiot. Og EA Games, no, jeg hater dem. Det er den verste bedriften i hele verden. Det mener du ikke. Sports. Det her mener du ikke. EA Games. Det her tar du tilbake. Nei. Jeg sier Ivanovic fordi Chelsea. Ja. Altså, han er... Ja, han er belgier også, ikke det? Han er belgier, ja. Og har vært harskudd på mål. Det taler meget i hans fordel, synes jeg. Det gjør det. Ok, det var fort og deilig det her. Vi går på runden, spillere. Yes. De beste tipsene. Belly. Hvem man burde ha på laget. Hunt. Det er vel det som er det smarteste valget. Godt poeng. Nei. Jo, det tror jeg. Nei. Hæ? Hvordan går det an? Dette er spennende. Rundens spillere. Ja, rundens spillere. Rundens spillere. Vi må starte med kaptein. Spalten vår der vi finner de beste picksene i løpet av hele runden som kommer. Tete, hvem er din kaptein du kan? Nei, altså, jeg har jo, som tidligere sagt, i denne episoden av Wildcard gått på et par ordentlige smeller og snakket med to ganske hyggelige, veldig flinke folk, så min kaptein er Aguero. Er det oss du refererer til? Er det de vennene du pratet om i sted? Jeg håper det også. Har du lyst til? Jeg må sikre skryt. Cliffhanger. Ok. Aguero, ja. Dokker. Ja. Ok. Det er jo bare to valg, egentlig. Er det ikke det? Jo. Eller to det står mellom. Ibrahimovic og Aguero. Er det ikke det? Det er åpenbare. Ja, jeg må ta Aguero også. Jeg tar Pogba. Nei, det gjør du ikke. Jeg gjør det. Du går i lidbomfella. Hvorfor gjør du det? Nå skal du få høre. Ok. Jeg har brukt... Vet du hva? Nå skal du høre. Hva? Nå har du suttet hjemme og wildcardet og lekt inn i verden og sett før deg 11 spillere nå som skal levere poeng. Og så skal du kapteine Pogba for å differensiere på kaptein, og så har du et drømmescenario som dessverre ikke kommer til å skje. Du har bygd det her opp, og du har bygd det opp, og du har bygd det opp. Ok, jeg tar imot den konstruktive kritikken. Den tar jeg imot, og så skal jeg fortelle min begrunnelse. Ok, jeg gleder meg. Jeg har Ibrahimovic, og har Aguero. Veldig mange har ikke Pogba. Mm. Hvis Pogba skårer ett mål og har han som kaptein, så er det 20 poeng. Ja. Hvis Aguero eller Ibrahimovic skårer 3 mål, så er det 20 poeng. Eller 40 poeng hvis du har han som kaptein. Mm. Så det er på en måte risk-reward med å sette kaptein som Pogba, er at hvis han skårer ett mål, og jeg har han som kaptein, og en eneste, og alle andre har Aguero og Zlatan, så må de score 3 mål, 2 eller mer. Mm. 2 mål eller mer for at jeg skal ta på det. Mm. Og jeg tror at Pogba burde skåret et mål. Mm. Det er bare så enkelt. Det høres veldig lurt ut. Fader, det høres som Barack Obama før han ble president. Liksom. Jeg ble helt overbevist. Jeg synes det er en risk å ta, men det er sånne risker man skal ta. Det er sånne risker man skal ta. Så jeg synes det er helt legit å gjøre. Og så spiller de mot Hull, som Hull. Liverpool spilt mot Burnley, og taper 2-0. For jeg hadde jo... Det blir som Firmino det her, altså. Ja, men United, de virker litt sterkere enn Liverpool, altså. Ja, det er åpenbart. Så det er noe med meg, i hvert fall, da. Mm. Så får jeg noe... Det blir jo sikkert bom. Man bommer jo når man følger hjertet og gøtser litt. Men nei, men de få ganger man treffer seg, er det så godt. Det er så deilig. Det er så deilig at du legger en potensiell gullkaramell inn i helga di. Gullkaramell? Gullkaramell. En karamell av gull som du aldri har smakt før, men som er mye bedre enn vanlig. Du tygger, så ødelager munnen. Nei, den er myk og god. Det gjør du uansett. Gull er ganske mykt. Ja, det er sant. Ikke sant, du tygger på gull, og så kan du bøye det. Nei. Det var ganske mjukt. Her gikk over styr. Vi går over til differensial. Ja. Differensial, altså den spilleren som er eid av få folk på spillet.
Ja. Solsett, kan du si din differensialspiller? Min differensialspiller er også en ganske modig spiller å ta på, og det er Lallana. Ja, det synes jeg er kjempemodig. Ja. Fordi det midtbanen til Liverpool er vanskelig å skjønne seg på, men Lallana, han er ganske... Han er involvert selv om han ikke har fått det her end product. Og det kan være sick kjipt, eller så kan det være tegn på at han kommer snart til å begynne å poppe. Han er ganske belly. Poppe. Og han er veldig belly, ja. Men han har skårt veldig lite fantasypoeng de siste årene. Jeg vet det. Ja. Men jeg ser det her på bare sånn statistikk jeg har lest. At ja. Han er mye involvert, og han er en trussel fremover. Så det er en sjanse. Ja. Det er en stor sjanse. Det er greit. Mm. Det er greit. Hva sier du til dette? Hvem er din? Altså, jeg har tre spillere. Det står liksom litt mellom, og dem også er veldig sjanse. Og jeg har på en måte snakket litt sånn imot dem i løpet av podcasten så langt. Og så har jeg en... Altså jeg, nå har jeg så lyst til at King skal score. Ja. Mm. Og han var så nære sist helg. Ja. Mm. Og han er jo en av 0,6% liksom. Men min går rett og slett til Nolito. Nolito, ja. Du, jeg støtter deg. Jeg er helt sikker på han blir å starte, og jeg er helt sikker på at han har krutt i støvlen. Mm. Pratet med Petter Veland på jobb, for han jobbet der jeg jobbet. Og han er Spanien-ekspert, som alle vet, og han har stor tro på Nolito. Ja, altså 3,9%. Ja, det er... Ok, veldig interessant. Men det kommer ikke koste Nolito, egentlig. Ni, faen, det er dyrt. Det er litt dyrt, men... ja. Men det må jo tyde på at han kommer til å levere. Ja. Så det er fint. Ja. Jeg sier Bolasi. Bolasi. Du har stoltro på Bolasi. Ja, det har han jeg. Han er på valgkladelaget. Ja, det er han. Ja. Ja, men jeg har jo, fint, jeg har jo lest og sett highlights fra de to kampene som har vært. Han helt ser veldig bra ut. Helt legit. Ok, vi hopper til Belly-spiller. Altså den spilleren som er Belly, som man må bytte inn på det laget sitt. Mm. Hvem sier du, Tete? Jeg sier Negredo. Ja. Ja, det er veldig trygt. Det er fristende med Stuani også. Men det er ikke like trygt. Nei, det er jeg helt enig i. Nei, for jeg har Stuani. Mm. Har du han vel? Spør du å spille det? Jeg har jo Negredo da. Du har det? Selvfølgelig, jeg har jo valgkart. Altså, han er jo, må jo ha han. Ja. Hvis jeg først har aktivert det, hvis jeg har aktivert det kortet med fingeren. Så må han. Men ja, Negredo, fint. Okjent. Mm. Ja. Og hva sier du? Stuani. Stuani, sa du. Mm. Jeg har allerede sagt det. Åja, jeg bare hengte ikke med. Ja, det er helt greit. Det er greit, ja. Jeg sier en spiller som heter Bojan, sier jeg. Sa ikke du Negredo? Jeg sa ikke Negredo, du sa Negredo. Jeg sier Bojan. Han tar straffa for Stoke. Har sett god ut i den ene kampen jeg har sett med Stoke. Ja. Og ja, det der blir, det blir, det blir å bli. Det blir å bli. Shaqiri blir mest sannsynlig ikke å spille, han må ta ansvar. Jeg blir jo ikke å ha han inn på selv. Nei, men det er litt sånn type Lallana også, jeg blir ikke å ha han på selv. Nei, men, det er en sånn artig spennende spiller. Men hvis det er folk som leter, altså de som er ute etter skikkelig differensialspillere. Og belly spiller. Ok, nå kommer det viktigste av alt. Er det viktigste? Det er det viktigste av alt. Donken. Det artigste av alt. Det artigste av alt. Jon Roar Solseth, mann som donka, Zlatan Ibrahimovic. Ja. Hva donka du den runden her? Kane. Mmm. Ja. Fra å gå liksom, fra å gå til å stå foran Zlatan og si du sug, til å gå liksom, jeg sa aldri at han sugde. Ja, men du donka, hadde Tora donka Zlatan hvis han hadde stått her? Ja, det hadde vært dritartig å donka Zlatan framfor han. Herregud, hvor artig det hadde vært. Men tenk, det hadde vært en ære å ha gjort det. Men ok, Kane, jeg kjøpte. Ja, han er jo en åpenbar donk da. Ja. Altså, Ibrahimovic var jo en så risky dunk som man kan ta. Mm. Men Kane, altså han skårer ikke i begynnelsen av sesongen. Nei, han begynner litt ut på høsten, da han våkner opp, og så. Ja. Så da får man den på. Blir du forbannet, eller? Nei, på ingen som helst måte. Nei. Det er så mange som kan score på Spurs, så det går fint. Ok. Hvem er din dunk da? Det er Coutinho. Jeg har også Coutinho. Ja. Coutinho, altså... At det er 34% pluss som har han, er for meg riv ruskende megagært. Det er mye. Han kommer til å score mot Spurs. Hva gjorde han i fjor? Han scoret vel et helt sinnssykt langskudd i starten av sesongen, og så var det bare natta. Ja, vi er litt skyldige. Vi hoppet litt på Coutinho-bølgen i forrige episode. Mm. Vi hypet han opp, og jeg kjenner med sur smak i munnen at jeg må også se det samme. Mm. Så jeg er helt enig.
Han har hatt 11 skudd utenfor 16-meteren til nå i denne sesongen. Det er jo greia hans. På to kamper. Langskudd. Det vet vi jo. Men det er utrolig kjipt at det er greia hans når han treffer liksom en av 150. Ja. I år er snittet hans 4,5 per kamp. Det er bare to kamper, men allikevel. Snittet 4,5 langskudd per kamp utenfor 16. I fjor var det 3,5. Før Klopp kom var det 1,5. Ok, så mer skudd. Så det, han har bare fått... Good for you! Og så har han skåret på 14 av... 130 noe skudd utenfor boksen. Mm. Ok, da overdriver jeg stadig, beklager. Ja, det, men det er jo ikke bra nok. Nei, det er ikke det. Jeg er helt enig. Han wasted for mye sjanser. Det irriterer meg grønn å ha han på laget. Ja. Og så ser han i kampen her, og så blæster han over alt. Slutt med det. Nei, han er en frustrerende spiller. Han er en Barkley. Men det er også en modig dunk, fordi han er jo ofte involvert. Det er han. Ok, vi er kommet til veis ende denne dag. Før vi runder helt av, så må jeg jo minne på om NordicBet og Wildcard-konkurransen vi har i Fantasy-ligaen vår, der man kan vinne en tur til England for to, hvis du leder etter runde 19, eller etter runde 78. Mm-hmm. Det var det du prøvde å si i siste episode, jeg fikk det helt med meg. Ja, når jeg hadde habanero i munnen. Ja, da. Dreit. Sveg ganske godt ned dreit dagen. And it burns. Ja, burning of fire. Man kan også vinne månedspremia, så det som blir å skje nå etter den runden som kommer, så er det en eller annen fyr som er med i Wildcard-ligaen, som har konto på NordicBet, og har spilt på en Premier League-kamp, som kommer til å vinne en drakt. Og har sendt mail til oss. Ja, har sendt mail til oss. Ja, det er mailgrann, det glemmer jeg. Det glemmer jeg. Jeg er jo med i konkurransen, eller åpenbart ikke, for jeg har ikke sendt mail. Hva skal jeg skrive i mailen? Men du skriver noen fine ord. Ok. Nei, jeg kan veilede deg når vi er ferdige her. Ja, okay. Og så kommer vi også til å legge ut en plakat på Twitteren og på Facebooken, der man kan se oppskriften steg for steg for å få vært med. Mm. Og fristen for å være med er... Utgangen av september. Ja. Så enda god tid på seg. God tid. Ok. Skal du vinne en drakt, så må du gjøre det for denne helgen her, i hvert fall. Ja. Ja. Bli med! Utrolig. Der kommer snusen. Ja, nå kommer han. Utrolig hyggelig å ha deg på besøk, dette. Du, det her har jeg gledet meg til siden første gangen jeg hørte om Wildcard FC. Og nå skjer det endelig. Endelig. Og det er litt sånn, jeg håper jeg får lov til å komme tilbake igjen. Du er alltid velkommen. Tusen takk, Solstedt, for at du var her. Hyggelig å være her. Tusen takk, Martin. Tusen takk, Martin. Martin, tusen hjertelig takk. Bare hyggelig. Ok, adjø. Adjø. Fantasy.